Vi er da kommet til den annen bibeltime vi skal ha om Den hellige ånd og hans gjerning iblant oss. Og i dag skal vi starte opp i dette avsnitt i Johannesevangeliet, der Jesus underviser om ånden og hans gjerning. Det er jo i Jesu avskjedstale som han har i denne samtalen med disiplene den siste kvelden før sin lidelse, at vi særlig i Johannesevangeliets 14. og 16. kapittel hører Herren undervise om Den hellige ånd. Og her vil dere nok også minnes at Jesus sier i det 16. kapittel at det er til gagn for dere at jeg går bort. For dersom jeg ikke går bort, kommer ånden, kommer talsmannen ikke til dere. Men dersom jeg går bort, da vil jeg sende talsmannen til dere. Og dette er da bakgrunnen for alt det Jesus har å undervise om åndens gjerning i disse kapitler. Derfor ber vi deg, Herre Hellige Ånd, kom du, bo iblant oss, lær oss å forstå dine ord, og skriv dine ord inn i våre hjerter. Amen. I kapittel 14 i Johannesevangeliet er det vi hører et par vers som også utgjør begynnelsen på det som er prekentekst på første pinsedag i kirkene i morgen. Her står det slik i vers 15 til og med vers 16. Dersom dere elsker meg, da holder dere fast på mine bud. Og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Amen. Vi hører Herren her gi Den hellige ånd to ulike navn eller benevnelser. For det første kaller Jesus ånden for den annen talsmann, og for det andre så hører vi han bruker benevnelsen sannhetens ånd om Den hellige ånd. Og begge disse to benevnelsene er helt sentrale i disse kapitlene i Johannes evangeliet. Ordet talsmann, det er i den gamle latinske bibeloversettelsen omsatt med ordet advocatus. Og det er en meget god oversettelse av hva som ligger i dette ordet, for slik ordet ble anvendt i gresk språk, så ble det anvendt ikke minst om en som var en forsvarsadvokat i forbindelse med rettssaker. Det som er et viktig poeng i det Jesus her sier, er at han kaller ånden for den annen talsmann. Det innebærer at det også må være en første talsmann, noe vi hører også tydelig sagt oss i 1. Johannes brev, der vi hører hvem den første talsmann er. I 1. Johannes brev kapittel 2 skriver Herrens apostel følgende: Mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde.
Og hvis noen synder, har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige. Og han er en soning for våre synder, og det er ikke bare for våre, men og for hele verdens. I dette forstår vi at den første talsmann, det er Herren Jesus selv, mens Ånden altså kalles for den annen talsmann. Og vi kan godt si det slik, og det er noe forenklet kanskje, men det inneholder likevel en betydelig sannhet, at forskjellen på disse to talsmenn, det er at den første talsmann, Jesus, han taler din og min sak hos Gud, og som sådan er han vår øverste prest. Den annen talsmann, han taler Jesus sak hos oss, og åpenbarer Kristus for oss, åpenbarer evangeliet om ham for oss. Dette er noe av den grunnleggende forskjell på disse to talsmenn. Og slik samarbeider disse to talsmenn til vår frelse. Det greske ord som anvendes i Bibelens grunntekst, det er et ord som bokstavelig betyr en som er tilkalt for å komme en annen til hjelp. Og så kunne vi da spørre, hvem er det som har tilkalt Jesus for at han skulle komme oss til hjelp? Det er ikke oss. Den som har tilkalt Herren Jesus, det er Faderen. Faderen kaller sin sønn, sender han til verden for at han skal søke og frelse det som er fortapt. Og når frelsesverket er fullbyrdet, så tilkaller Faderen den annen talsmann, for at han skal legge ordet om den første talsmann inn i våre hjerter, herliggjøre ham for oss, vitne om ham for oss. For slik Skriften taler om dette, så er det umulig å tro på Jesus, umulig å kjenne Jesus, umulig å være en kristen eller leve som en kristen uten at Den hellige ånd er der og gjør sin gjerning i våre liv og i våre hjerter. Og her tror jeg vi også skal minne om Martin Luthers forklaring til tredje trosartikkel i Lille katekisme. Han begynner forklaringen til tredje trosartikkel slik: Jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro på den Herre Jesus eller komme til ham. Men Den hellige ånd har kalt meg ved evangeliet, helliggjort meg ved sine gaver. Og så fortsetter han. Og med dette så skriver altså Martin Luther og gjør det klart dette: det er umulig både å tro og å være en kristen uten at Ånden kommer og gjør sin gjerning i våre liv, i våre hjerter. Når Jesus er den første talsmann, slik som vi hører om det i 1. Johannes brev, dersom noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen. Da er dette utlagt for oss, ikke minst i Johannes' åpenbaring, når Johannes får se glimt inn i himmelens herlighet. Og når han da får skue Guds sønn, da skuer han ham som lammet som er slaktet. Og det er viktig. Han skuer ham som lammet som er slaktet. For det beskriver også meget tydelig hva som er Jesu gjerning som din og min talsmann.
dersom noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, sies det. Det betyr, når Guds små barn faller i synd, som vi gjør og gjør ofte, så trer Jesus frem for Faderen og viser Faderen sine sår og sier, tilregn ham ikke denne synd. Med disse sår har jeg gjort soning. Med disse sår har jeg betalt for all den synd som her er gjort. Og slik trer Jesus frem for Faderen som din og min talsmann. Han taler vår sak hos Gud, og når Hebreerbrevet taler om samme sak, så sies det slik, derfor kan han også fullkomment frelse alle dem som kommer til Gud ved ham, fordi han alltid lever for å gå i forbønn for dem. Jesus er synderes frelser, og så trer han frem for Faderen, for deg og for meg. Og dette fortsetter han å gjøre så lenge vi lever. For så lenge vi lever her i verden, er vi syndere. Så lenge vi lever her i verden, kommer vi stadig til å falle. Og dersom Jesus ikke hadde denne gjerning, en gjerning han ikke går trett av, så kunne ingen av oss bli frelst. Men nå sies det, derfor kan han fullkomment frelse alle dem som kommer til Faderen ved ham. Ånden er den annen talsmann, og hans talsmannsgjerning består i det som vi hører sagt i slutten av det 15. kapittel i Johannesevangeliet, der Jesus sier følgende, når talsmannen kommer, han som jeg skal sende dere fra Faderen, sannhetens ånd, som utgår fra Faderen, da skal han vitne om meg. Han taler Jesus sak hos oss. Han skal vitne om meg. Og i det 16. kapittel sies det slik, i det 13. og det 14. vers, når han kommer sannhetens ånd, skal han veilede dere til hele sannheten, for han skal ikke tale av seg selv. Men det han hører skal han tale, og de tilkommende ting skal han forkynne dere. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta av mitt og forkynne dere. Åndens gjerning er først og fremst dette, å vitne om Jesus, og herliggjøre Jesus, og gjøre Jesus umistelig for et menneske. Det er hans oppgave som den annen talsmann. Og derfor har vi også lov til å si det slik, at noe av det som er det fremste kjennetegn ved Åndens gjerning, det er dette at han taler ikke om seg selv. Ånden taler om Jesus. Det er hans kjennetegn. Han herliggjør Jesus for oss, slik at der Jesus blir stor, der Jesus blir umistelig, der Jesus blir den et menneske setter sin lit til, og vet at for all den ting jeg visste, kan jeg ei min Jesus miste. Der er Den hellige ånd virksomt til stede. Dette er Åndens særlige kjennetegn. Han herliggjør Jesus. Nå er det også slik at Jesus i disse kapitlene gjentatte ganger kaller Ånden for sannhetens ånd. Og det er fordi han jo er kjennetegnet ved dette at han fører
hvert menneske han får gjøre sin gjerning med, inn i sannheten og fører sannheten inn i våre liv. Og det skal vi legge nøye merke til. Han fører sannheten inn i våre liv. Og det er noe det falne mennesket ikke vil. Det er noe det falne mennesket mest av alt vil unngå. Bibelen taler meget om løgnen og løgnens rolle i menneskenes liv. Den sier hvert menneske er en løgner. Og vi hører David gjentatte ganger i Salmenes bok tale om hvorledes tomhet og løgn er det som stadig er kjennemerket for det falne mennesket. Når Paulus i 1. Korinterbrevs 2. kapittel taler om åndens gjerning, så sier han også et naturlig menneske tar ikke imot det som hører Guds ånd til, for han kan ikke kjenne det. Det er ham i stedet et anstøt. Og hvorfor er det et anstøt? Det er sannheten i evangeliet er det falne mennesket et anstøt, fordi vi er løgnere. Og løgnen spiller en langt større rolle i det falne menneskets liv enn vi er klar over. Dette er noe vi allerede ser i forbindelse med Bibelens beretning om syndefallet. Og vi skal peke på 3 forhold der løgnen på et særlig måte kommer til uttrykk i forbindelse med syndefallet. Det første viser seg i det at når djevelen kommer og skal friste våre 2 forfedre til fall, så begynner fristelsen med «Har Gud virkelig sagt?» Det djevelen søker å gjøre, det er å skape tvil på Guds ord. Han søker å ødelegge menneskets forhold til det Herren har sagt. For saken er jo her den at kan djevelen først føre oss bort fra Guds ord, da kan han siden føre oss nøyaktig hvor han vil. Da har vi intet vern imot løgnen og forførelsen. Fra og med fallets dag så har derfor dette vært et grunnleggende kjennetegn på det falne mennesket. Det falne mennesket vil ikke tro Guds ord. Og denne vantro i forhold til Guds ord viser seg alltid på den måten at det falne mennesket stiller seg i et bedømmende forhold til Guds ord. Det falne mennesket mener om seg selv at det står over ordet, og derfor også kan bedømme ordet som om jeg var ordets dommer. Et grunnleggende kjennetegn på et menneskes omvendelse, det er at det her skjer en omsnuing i det mennesket som tidligere mente å stå over ordet og kunne bedømme ordet, kommer i en ny stilling og blir stående under ordet og lar seg bedømme av ordet. For at så skal skje, kreves det en åndens grundige gjerning i et menneskes liv. For da må menneskets tillit til egen evne og forstand få en knekk, slik at jeg lærer å lytte til Herrens ord i stedet for å bedømme Herrens ord. Det selvkloke mennesket, det vil stadig være dommer over Guds ord. Og det er denne selvklokhet som må få en knekk dersom Herren riktig skal slippe til i et menneskes liv. Og intet viser klarere
hvorledes djevelen har fått fotfeste i mennesket etter syndefallet, enn i denne grunnleggende vantro og mistro overfor Guds ord som ligger i hvert menneske. Har Gud virkelig sagt? Det er fallets kjennetegn. Når så Eva gir etter for fristeren og gir sin mann med seg, så hører vi det står om dem: da ble deres øyne åpnet, de så at de var nakne, og så binder de fikenblad om livet for å skjule sin nakenhet. Det er det andre området, eller på det andre vis, løgnen viser sin rolle i det falne menneskets liv. For det som umiddelbart kommer der synden kommer inn, er skammen. Der synden er, der er skammen, skammen over meg selv, hva jeg er, hva jeg har gjort. Og så søker mennesket å skjule sin skam. Fikenbladene er bare et bilde på dette. Men denne trang til å skjule sin skam, det er nettopp en del av løgnens vesen i menneskenes liv. Og dette er noe vi ser hos hvert menneske like fra de er små barn. Alle småbarnsforeldre vil ha sett det hos sine barn. Har barna gjort noe de vet er galt, noe de vet at foreldrene ikke vil være glade for, hva gjør barna? Innrømmer de sannheten? Nei, de springer unna og vil på enhver måte prøve å skjule sin skam. Det ligger i menneskets natur, og det er en del av løgnaktigheten som er kommet inn i våre liv fra og med fallet. Skal den levende Gud få tak i et menneske, så må han gripe fatt i denne grunnleggende løgnaktighet. Vi kommer tilbake til det. Det tredje området, eller på det tredje måte, som løgnen viser seg under fallet, det er i det som skjer når Adam og Eva får høre Herren komme vandrende i haven når kvelden er blitt sval. Hva gjør de to da? De springer av sted for å skjule seg. De gjemmer seg mellom trærne i haven, og så ser vi med det denne grunnsannhet uttales om det falne mennesket. Det falne mennesket er en skapning på flukt fra Gud. Du kan av og til høre mennesker si at de er på leting etter Gud, på leting etter sannheten. Det er ikke sant. Er det noe det falne mennesket ikke vil, så er det å finne ham som er den levende og sanne Gud. En amerikansk forkynner har sagt det på dette vis. Den falne Adam er ikke på leting etter Gud, mer enn en skolegutt som har skulket skolen, er på leting etter læreren sin. Er det noen han helst vil unngå å treffe, så er det ham. Er det noen den falne Adam vil slippe å treffe, så er det den hellige Gud. For da må han innrømme sannheten om seg selv. Og så er det at Gud da, når han kommer, kaller på Adam. Adam, hvor er du? Det er jo ikke et rop som lyder fordi Gud ikke vet hvor Adam er. Men det er et rop som lyder inn til det mennesket som er fallent, for at det falne Adam skal lære å stille seg selv dette spørsmål. Hvor har det jeg har gjort, ført meg hen? Hvor er jeg kommet med denne min ulydighet mot min skaper og min Herre? Adam, hvor er du?
Og skal Gud få tak i et menneske, så må han få stilt dette spørsmål til mennesket for riktig å nå inn til det. Og uten at mennesket svarer sannferdig på det spørsmål, så får Gud aldri tak på et menneske. Da vil det et menneske alltid komme til å leve borte fra Gud. Derfor er dette den Gud som søker det falne mennesket. Han kommer alltid med dette spørsmål. Hvor er du? Lyder det til Adam. Eva, hva har du gjort? Og det vi her er inne på, det er åndens arbeid. I Johannesevangeliets 16. kapittel hører vi Jesus si om ånden når han kommer. Når han kommer, skal han overbevise verden om synd, om rettferdighet og om dom. Om synd fordi de ikke tror på meg, om rettferdighet fordi jeg går til Faderen, og dere ser meg ikke lenger, og om dom, fordi denne verdens fyrste er dømt. Det første Jesus altså peker på som er åndens arbeid når han skal føre et menneske til omvendelse, er at han skal overbevise om synd. Dette ser vi også er den første frukt av Peters tale på pinsedag. Ånden kommer på pinsedagen. Peter forkynner ikke bare evangeliet, men han forkynner også loven. Og når ånden tar loven i hånd, så har det en bestemt frukt. Vi hører folkets reaksjon på Peters tale i det det står: da de hørte dette, stakk det dem i hjertet. De var rammet i samvittigheten. Det stakk dem i hjertet, og de spurte: hva skal vi gjøre for å bli frelst? Det spørsmålet, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Det er et spørsmål som det falne mennesket aldri stiller før Den hellige ånd har fått lov til å ramme samvittigheten. Når Den hellige ånd på denne måten rammer samvittigheten, så er det et bestemt arbeid han gjør. For vi talte om den løgnaktighet som ligger i Adams og Evas fikenblad. Denne løgnaktighet, den kalles ellers for egenrettferdighet. Og det som kjennetegner det falne mennesket, er nettopp at det falne mennesket slett ikke føler seg selv og opplever seg selv som en synder. Det falne mennesket er egenrettferdig. Derfor står det slik i Ordspråksboken i det 16. kapittel: alle en manns veier er rene i hans egne øyne, men Herren veier åndene. Det er det som skjer når Den hellige ånd kommer og tar loven i sin hånd. Da veier han åndene. Det som Den hellige ånd har til oppgave å gjøre når han skal føre et menneske til Jesus, det er nettopp å ødelegge din og min egenrettferdighet. Han har som oppgave å knuse vår innbilning om egen fortreffelighet, at vi dypest sett og på bunnen er gode mennesker. For det er intet annet enn et løgnaktig selvbilde som vi mennesker på denne måten lever med. Og det er dette som er åndens oppgave å ødelegge. Vær den som er av sannheten, hører min røst, sier Jesus senere. For det å komme dit hen at jeg avkles denne innbilte hellighet hos meg selv,
om å se sannheten i øynene om hvem jeg er, hvorledes jeg ser ut i Guds øyne. Til det kreves der et Guds arbeid som ofte kan koste et menneske meget. Når Paulus taler om dette i Romerbrevet, så formulerer han det slik: Vi vet at alt det loven sier, taler den til dem som har loven, for at hver munn skal lukkes, og hele verden blir skyldig for Gud. Fordi vi vet at intet menneske blir rettferdiggjort ved lovgjerninger, for ved loven kommer syndens erkjennelse. Det vi hører med dette, er at Guds hellige lov, når Ånden tar denne i sin hånd, så blir loven et erkjennelsesmiddel, som skal hjelpe mennesket til å se sannheten om seg selv, den sannhet som jeg rømmer fra, den sannhet som jeg stadig anvender ulike fikenblad for å skjule. Den sannhet skal Ånden åpenbare. For Ånden, han kan ikke bare forkynne evangeliet, han kan også forkynne loven, og han gjør det. Og der Ånden får forkynne loven, og slik avsløre sannheten om hvem jeg er, der er det skje som Jesus taler om her i Johannes evangeliets 16. kapittel. Når han kommer, skal han overbevise verden om synd. Og den synd han vil overbevise om, det er først og fremst den synd som Jesus her samler i en sum fordi de ikke tror på meg. Det er synden mot første bud. All synd, alt det vi kaller synder, ytre synder, store synder, gjerningssynder, det er, slik Bibelen taler om det, bare utslag av det som er den egentlige synd, som er grunnsynden, nemlig at mennesket er uten Gud, lever borte fra Gud i verden, ja, er Guds fiende og Guds motstander. Og den sannhet som Ånden da vil lære oss, er hvorledes du og jeg ser ut i Guds øyne, i Guds lys. Det er noe et menneske ikke ser av seg selv, men som bare kan skje ved Åndens lys, og der dette får lov til å synke inn, bli tatt imot og bli forstått. Der er det også det skjer som vi talte om tidligere. Der går et menneske over fra å stille seg i et bedømmende forhold til Guds ord, til å vite seg selv: jeg blir bedømt av Guds ord. Nå møter jeg det ord som stiller meg ansikt til ansikt med den levende Gud, som er min dommer, som har rett til å kreve meg til regnskap for mitt liv, og jeg må lukke min munn. Der det skjer med et menneske, der vokser også spørsmålet frem som vi hører lyde på pinsedag: hvordan skal jeg kunne bli frelst? Og da er det Ånden gjør sin annen gjerning. Han overbeviser om rettferdighet. Fordi jeg går til Faderen, sier Jesus. Når Jesus går til Faderen, så beskriver Jesus hva det innebærer en rekke steder i Johannes evangeliet. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt dere det, for jeg går bort for å berede dere sted. Og når jeg har gjort i stand sted for dere, vil jeg komme igjen og ta dere til meg, for at dere skal være der jeg er. Han har gått til Faderen for å gjøre i stand sted.
Det er noe som er gjort ferdig for syndere. Han har gjort et arbeid som ingen annen kan gjøre eller kunne gjøre. Han har gjort i stand sted hos Faderen. For det menneske som er Gud fullstendig fremmed, for det menneske som er Guds fiende midt i sine synder, har han gått hen, gjort soning og gjort i stand sted hos Faderen. Og det Ånden nå begynner å gjøre, det er at han taler om Jesus. Han åpenbarer Jesus for menneskene, åpenbarer hva Jesus har gjort, hvilken gjerning han har utført for det fortapte. Og da forkynnes evangeliet. Og det som er avgjørende for oss å forstå og vite i dette, det er nettopp hvorledes loven og evangeliet her samarbeider til menneskets frelse. Men samtidig er disse to ord, loven og evangeliet, to vidt forskjellige ord som gjør to vidt forskjellige gjerninger i et menneskes liv. Loven taler om hva du og jeg skulle ha gjort, men aldri har kunnet. Loven taler om hva du og jeg skulle ha vært, men aldri har vært. Og slik er loven en dommer over meg og alt mitt. Over alt mitt. Evangeliet, det er et ord som aldri, merk det, aldri taler om hva jeg skal være, eller hva jeg skal gjøre. Evangeliet er et ord som taler om noe en annen har gjort. Noe en annen har gjort i mitt sted og på mine vegne. Mens loven har det med seg at den alltid peker på meg og sier du skal ikke. Så har evangeliet det med seg at det sier aldri du skal. Det sier aldri du skal ikke. Men det peker på Jesus og sier han har gjort. Han har fullbyrdet frelse. Han har vært rettferdig i ditt sted. Det peker ene og alene på hva en annen har gjort. Og så sier evangeliet, dette er for deg. Dette er i ditt sted. Dette er fullkomment. Dette er noe som du ikke behøver å gjøre noen ting til gjengjeld for å få, for det gis deg og skjenkes deg for intet. Prisen er betalt. Løsesummen har blitt innløst. Du er fri. Han skal herliggjøre meg, sier Jesus om Ånden. Og når dette begynner å skje, når Ånden på denne måten får lov til å forkynne evangeliet om Jesus, da blir Jesus stor for et menneske. Da skapes der et nytt liv. Da skapes der en takknemlighet i et menneskes hjerte. Tenk at det var en som var villig til å gå i mitt sted. Tenk at det var en som var villig til å bøte og til å bære. Og så maler Ånden Jesus for våre hjerter, slik at han blir stor, han blir herlig. Ånden herliggjør Jesus. Og så forstår vi mer av hva det innebærer dette, at Ånden ikke taler om seg selv. Han taler først og sist om Jesus. Vi talte om dette at hvert menneske er en løgner. Og løgnen viser seg i det falne menneskets liv i det at når evangeliet lyder,
så tar det falne mennesket regelmessig anstøt av evangeliet. Loven, Guds hellige lov, det er noe som det falne mennesket har en viss naturlig forståelse av. For da vi ble skapt, da Gud skapte det første mennesket, så la han loven og lovens erkjennelse inn i menneskenes hjerte. Og derfor er lovens erkjennelse noe som ligger oss nær. Vi forstår den ganske umiddelbart, selv om vi ofte ikke liker hva loven sier. Men evangeliet, det er noe som er det falne mennesket fremmed. Evangeliet er noe som det falne mennesket reagerer på med anstøt. Evangeliet er noe som ikke har noe naturlig jordsmonn i det falne menneskets hjerte. Derfor er evangeliet noe som alltid må komme til det falne mennesket utenfra. Det kommer ikke innenfra. Du finner ikke sannheten i evangeliet i ditt eget hjerte. Det må gis oss utenfra, gjennom det ord om Jesus som lyder for oss i evangeliet. Paulus taler om disse ting i 1. Korinterbrevs 1. og 2. kapittel, der han taler om hvorledes ordet om korset nettopp får denne dobbelte virkning blant menneskene. Ordet om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt. Men for oss som blir frelst, er det Guds kraft og Guds visdom. For dette er også en frukt av Åndens gjerning, at der Ånden får komme inn med evangeliet om Jesus, der skapes der et skille mellom menneskene. Der noen rister på hodet og synes dette er den skjære dårskap, mens for andre blir evangeliet det ord som skaper liv, som skaper lys i mørket, som skaper takknemlighet, fordi det er et ord som setter fanger i frihet. Ånden herliggjør Jesus. Det er hans gjerning. Og når Ånden tar loven i hånd, så er dette bare med tanke på å skape behov og trang i menneskenes hjerter for Herren Jesus. For der loven ikke har fått gjøre sin gjerning slik, der har mennesket ikke bruk for evangeliet. Men der loven har fått gjøre sin gjerning, der kan et menneske ikke leve uten evangeliet om Jesus. Han er blitt umistelig. Og så forstår vi at dette er Den hellige ånds egentlige gjerning, hans hovedgjerning. Han skal vitne om meg, sier Jesus. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta av mitt og gi dere. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.